dirigenter, landsmøte. Jeg er leder i Trondheim, og jeg vil si litt om det traumatiske forholdet jeg har til byvekstavtaler. Byvekstavtaler, det høres bra ut, men navnet, det er fake news, og betyr egentlig en ikke-vekst. Byvekstavtaler er synonymt med rødgrønne bompenger, og bompenger til alt annet enn veier. Beslutningstagerne er rødgrønne kommunestyre og fylkestyre. Byvekstavtalene er attraktive ved at de gir statlige belønningsmidler for å oppnå nullvekst i biltrafikken i byene. Men i praksis så har det stor skadevirkning. Det gir mer bompenger til folk flest, og det stenger byene for nødvendig trafikk. Når disse avtalene vedtas lokalt, står FRP som oftest alene og stemmer mot. Å tilby slike avtaler er det som dop til rødgrønne bompengepolitikere. De blir like avhengige som narkomane, og avhengigheten har svært uheldige konsekvenser. I Trondheim skal bilister betale 7,45 milliarder kroner i bompenger fremover. Det brukes enorme summer på å stenge veier, gater og kjørefelt. Bilistene må kjøre lenger og stå mer i kø. Adkomsten til sentrum begrenses, og sentrum stagnerer, og butikker dør. Dessuten blir kommunal selvråderett svekka, fordi bykommunene ikke fritt kan bestemme hvor boliger bygges på grunn av arealdisposisjon. Må det være byvekstavtaler og bompenger som finansierer nødvendig lokal infrastruktur? Svaret er egentlig nei. Miljøargumentet for å begrense biltrafikk blir stadig mindre aktuelt, da det blir stadig færre nullutslippsbiler. Skal vi ha nullvekstmål, så må det knyttes til utslipp, og ikke til antall biler. Men det er også på høy tid med et nytt og endret avtaleverk som belønner de virkelige faktorene i våre byers vekst, i stedet for å belønne kampen mot privatbilismen. Det må til for at vi gradvis skal flytte vekst fra norsk sokkel til fastlands-Norge. Derfor må FRP sentralt i regjering og storting gå inn for å jobbe med nye avtaler som belønner virkelighetens byvekst, helt uten bompenger. Det blir troverdig bompengemotstand så lenge byvekstavtalene lever videre i den stand og den form de har i dag. Fremskrittspartiet kan ikke fortsette å lede de rødgrønne lokalpolitikerne inn i fristelse til bompenger, dyre destruktive prosjekter og stagnasjon. Avtalen må bort, eller de må endres. Takk.